Puls en helt ny tjeneste fra DNB, som gjør at du kan ta pulsen på økonomien til bedriften din. Her kan du forutse hvordan saldoen din blir fremover, se hvor lønnsom bedriften sammenligne bedriften din med konkurrenter, koble banken sammen med regnskapsprogrammet, og enkelt godkjenne fakturer. Kort og godt, du har en økonomisjef I lomma.